Det er jo et voksent instrument, dette, absolutt. Eivind. Ja, det er jo. Så til sammen så har vi da 4 oktaver med stemte kubjeller. Det er jo. Må være såpass. Ja, det må nesten det. Disse 4 her er jo mange som har sett før, men denne gangen har vi også faktisk stemt disse i toner. Pitch. Ja. Så dette er jo, som de fleste kan se, det er oktobans, rett og slett. Dette er veldig kule oktobans som Trond Kopperud har levert til oss, altså norskproduserte ruff. De låter immari fint. De er kjempekule. Absolutt. Så, denne er heller ikke akkurat standard instrumentarium i orkestret. En helt annen type orkester som regel. Ja. Ja, det er en steel drum. Og den er det sikkert veldig mange som kjenner klangen til. Det er sånn karibisk instrument da, det ikke det? Jo, absolutt. Organisert da i kvinter, har jeg skjønt. Så hvis man går rundt på tromma, så låter det da. Og så er det oktaven over, da. Ja. Nettopp. Kult. Jeg ser det sitter noen sånne små lapper nedi her. Hva er det? Det er vel han som har vært så heldig å... som skal få lov til å spille et jazzkor på det instrumentet her. Men man trenger andre lapper, det jukselapper. Så det vel jukselapper, ja. Det veldig bra. Det ja, jukselapper det jo ikke noe som ligger veldig godt, kanskje, for de fleste... vanlig dødelige slagverker. Vanlig dødelige som ikke har vokst opp med det, siden de var 7. Nei, sant. Og for de som kanskje husker noe av det fra filmen, så er jo det selvfølgelig en uforglemmelig scene hvor Luke er med Han Solo og tar seg en liten en på lokale kneipa. Jeg husker ikke hvilken planet, men det er i hvert fall en cantina-band-saken. Den skal vi jo få se mer til senere. Visst. Vi beveger oss bare videre da. Da har vi nok et instrument med trekk på, og det er fordi vi har røddet av for dagen. Det er en vibrafon. Rett og slett. Rett og slett. Den er jo ganske kjent og kjær da. Det var jo... den vi, som han Terje først spilte den steel drum stemma på, da. Og det låt veldig fint det, men så skal vi da prøve ting nå. Fortsette her med et helt ordinært arbeidsbord og bongos og så. Og så kommer det nok et monster av et instrument. Ja, og det er stemte tempelblokker. Som det også er da 2 oktaver av her. Kult. Som, hvor man da, det er det samme tema som spilles på de kubjellene, som også kommer tilbake her. Og det hører, for meg så høres det litt ut som liksom, det står noen og spiller på tenna til en fyr, eller noe sånt. Det er de tankene jeg får. Stilig. Utover det så har vi jo som svevebekken som vi ser her, og vi har litt forskjellige trommer, størrelser og låt i de. Vi har to skarptrommer rett foran Eivind her nå. Det ene er en gammel Slingeland Radio King som er blitt pusset opp av han Dønnet borti statene. Veldig... veldig fin tromme. Så er det en DV Edge, messing 3-kombo skarpe siden av der. Så er det rett og slett en surdo på baksiden av Eivind her. Yes, det er et brasiliansk instrument som ofte brukes i samba og sånn, men her er det kanskje i stedet for basstrommet, eller? Ja, bruker den som en slags basstromme. Ja. Hva er den siste tromma du har bak deg der da, Eivind? Det er en drum, som vi bruker mye sammen med skarptrommene da, i det prosjektet her. Mye dobling, altså. Skarptrommene er paradetrommet. Rett og slett. Vi freser kjapt videre. Vi har et sett med vanlige tom-toms, og så har vi et lite sett med tempelblokker. Kan ikke du bare lage lyd?
Se det? Ja. Pauker, det må vi ha. Og et lite arsenal med køller. Torbjørn glad I masse, masse køller her, vet du. Ja. Så en konga. Ja. Kan ikke du vise hva vi skal gjøre, hva du pleier å gjøre med den? Ja, fordi... dette liker jeg da. Det liksom... Og det første gangen jeg har spilt noe hvor halve orkestret har snudd seg, og det faktisk har vært en god følelse da. Fordi det morsomt. Og det morsomt fordi det låter sånn her. Litt sånn brunst. Brunstig dyr I distansen, ikke sant? Ja, du klær den, Eivind. Ja, det. Der har du meg. Yes, videre. Så det enda et klokkespill med lokket på. Yes, og utover dette så har vi litt diverse... Diverse symboler, ja. Forskjellige A2-symboler. Og... tre forskjellige suspended-symboler, da. Som har litt forskjellig pitch og karakter og ja, farge. Visst. Og så har vi tre tamtammer bak oss her. Skal vi se, en der, en liten en, og en veldig stor en, og en liksom medium en bakers der. Ja. Den minste der, den... Jeg vet ikke hva dere bruker den på, jeg. Ja, den bruker vi for noen sånne... Edwin spiller noen veldig raske crescendoer. Så han bruker den veldig sånn eksplosivt. Ja, ok. Ja, men det fint, det. Og så det den svære her, da, som det veldig mye bass I, og det, man kan jo få fram det, eller man kan få fram lysere overtoner også. Det kommer litt an på hvor man slår på overflata, og hvor mye vekt man legger I det, og sånne ting. Så det veldig... Et instrument med veldig stort potensial, da, til mye rart.